Vær så god. Gode landsmøte, ordstyrere. Aller først vil jeg få takke arbeidsgruppa som har jobbet med dokumentet, og Ola Botten Mo for en god innledning. Og så vil vi komme med et ønske for fremtidig studiearbeid på næringspolitikk eller på andre tema. Om studieheftet kunne være litt mindre bastant i første utgave, ispedd mer fakta og mer konkrete diskusjonspunkt, så ville dette åpne for å belyse og diskutere problemstillingen bredere og grundigere. Det er ikke minst viktig nå som partiet vokser og meningene er mer mangfoldige. Det sagt, jeg er utrolig glad for å være medlem av et næringsparti. Jeg kommer fra reiselivskommunen Hol, øverst i Buskerud, der de i snitt hver dag hele året oppholder 10 000 flere personer enn de drøyt 4500 innbyggerne som har folkeregistrert adresse der. Regionen Hallingdal har over 18 000 hytter, og i lokalavisen i november så kunne vi lese at Hallingdal lå bare 21 hytter bak Valdres for å kunne kalle seg Norges største hytteregion. Det gir muligheter, men er selvsagt ikke uproblematisk. Vi må ta en diskusjon om kvantitet sett opp mot kvalitet. Det er derfor svært bra at punkt nummer 50 i endringsforslaget er innstilt vedtatt. Dette omhandler prinsippet for bærekraftig reiseliv. Til dere som ikke kjenner til disse ti prinsippene, så er det god senterpartipolitikk. Det handler om å ivareta lokalsamfunnets interesser, sørge for verdiskapning lokalt og sette også fokus på arbeidsforhold for reiselivsansatte, blant annet. Buskerud Senterpartiet sitt hovedengasjement med studieheftet har allikevel vært hvordan vi kan drive aktiv skjøtsel til skog og jord for å binde karbon og øke matproduksjon, og at det grønne karbonet må ta over som energibærer og byggemateriale på bekostning til fossile energibærere. Klimadebatten er en fantastisk mulighet til å lage rammevilkår som støtter opp om primærnæringene. Det handler om å forstå og bruke fotosyntesa og det økologiske kretsløpet. Senterpartiet støtter 1,5-gradersmålet, og for å nå det må det endring til. Norsk verdiskapning på norske ressurser legger opp til å stimulere til økt bruk av grønn karbon, og man må samtidig redusere bruken og produksjonen av det fossile karbonet. I endringspunkt nummer 63 påpeker vi at vi primært ønsker å erstatte kullkraft direkte med fornybart energi. Dette er fordi gass ikke nødvendigvis erstatter kull, men i stedet kan øke energibruken og hemme utvikling til fornybar energi. En har også metanlekkasje ved produksjon, distribusjon og bruk. Cicero anslår at dersom metanlekkasje er rundt 3%, vil klimavirkning til kull og gass være omtrent like i et 20-årsperspektiv. Og gode landsmøte. Suksessen i dette landsmøtet måles ikke i hvor stor enstemmighet det er gjennom helga. Det måles i høsten med gjennom meningsbryting, med all den kunnskap og erfaring som er i denne salen, klarer å bidra til at det på søndag kan fatte god politikk som er bedre for folk og som er bærekraftig. Takk.